Håkon! Kom skål av! Kom skål av faen! Da har vi masse energi, og vi skal kjøre en triangle. Jeg skal ta den på nytt. Da skal Håkon prøve å snike seg inn bakfra og ta en triangle. Ikke flyr da. Yes, da skal jeg vise en MMA-teknikk som heter triangle choke. Den funker veldig bra når vi kommer fra, når vi ligger på bunn. Og Lasse kommer fram her. Han hamner i min guard. Her gjelder det å kontrollere en av armene hans. Dytter den imellom beina mine, samtidig som jeg slenger opp, beina mine her. Når jeg har fått opp her, så trekker jeg den ned mot meg. Jeg kan slippe den, koble på her. Så det er veldig viktig her nå, at man legger foten i her, så man får låst. Og så ser du også at jeg har en fin vinkel her. Om man ikke klapper her, så kan jeg gå under beina hans her. Og så trykke på. Åh, kjære meg.